Marius, har vi grillet en gris, eller? Vi har grillet en gris. Skal du være med ut og se på grisen, eller? Jo, nei, jeg kommer ut og se på grisen. Du må ta oppi. Ja. Det er chill. Nei, sorry døden, jeg mener. I'm bringing the potato. That's right, bitches. He's bringing a potato. That's right. Yes! Jeg har øl. Så jævlig øl. Jeg har full. Ja, dessverre bare Carlsberg-elitister. Men jeg kan være matelitist i hvert fall. Så jeg kan si bare, fuck y'all, bitches. Og bare, jeg dør. Se på dette. What a sexy pig. It's so smooth. Svoret sprøtt. Grisen saftig. Altså, det blir ikke bedre enn dette. Martin? Hva faen? Litt øl, litt dunkel øl. Litt dunkel øl på grisen for å heve smaken av øl som utenpå grisen. Heve smaken av øl. Så nei, det her, det best. Dette Spillegals matelitisme-gris. Altså, den grisen her heter Gisse, og jeg elsker den for smaken.